Jeg holder meg ved glasset. Jeg skal ikke drive garderobeprat. Men la meg si, det er veldig hyggelig å være her. Og dere jobber jo med sånne som meg. Og dere har sikkert revet dere i håret mange ganger og sagt etterpå. Du sa jo ikke det vi sa du skulle si, og du gjorde ikke det du sa vi skulle gjøre, og mange ting gikk feil. Jeg husker en gang, siden jeg skal snakke om Europa, under folkeavstemmingen om EF i 1994, så skulle Gro Harlem Brundtland opp til Finnmark, og det var ikke det letteste sted å komme og overbevise folk der. Og kommunikasjonsfolkene de mente at man måtte finne på noe veldig spesielt. Og det var det at Gro skulle komme på et overraskende husbesøk. Det skulle virkelig være overraskende for de som var inne i det huset da. Og det skulle være stort medieoppbud. Og Gro gjorde som for så vidt som hun ble bedt om, og tok på seg den vanlige kledningen med høyhæla sko og kom inn med noen veske og kom inn i det huset da, og der satt en gammel dame. Og så så hun opp på Gro og sa, «Hva faen du ligner på Gro Harlem Brundtland?» Vel, jeg skal snakke om Europa, hvordan det endrer seg, og det er virkelig store endringer. Og jeg vil si det sånn, hvis jeg bare hadde lest norske aviser, så hadde jeg ikke forstått noe av det som skjer. Og det er heller ikke så lett å forstå det, til tross for at informasjonsstrømmen er jo større enn noen gang. De sosiale mediene og alt dette, det er jo en enorm informasjonsstrøm som folk blir utsatt for, men det synes for meg som om vi er blitt mindre informert. Altså, nyhetene kommer hele tiden, men det er ikke så lett å forstå hvorfor ting skjer. Og hvis vi ser på mange av de politiske beslutningene som har blitt tatt, og som har ført til den store krisen vi er oppe i, så har det også sammenheng med det, etter min oppfatning, for det vil si, det var jo egentlig Thomas Friedman, den berømte spaltisten i The New York Times, som skrev for en tid siden, at i dag så går ting så fort, og politikerne blir bombardert med ideer og oppfatninger på sosiale medier, og de får så mange ting inn i hodene sine at de glemmer sine egne tanker og egne ideer. Og man må ta raske beslutninger som ofte fører til katastrofale utviklinger. Men la meg bare forsøke, sånn som jeg har det inne i mitt hode, hvordan ting har gått her. Vi må gå tilbake til 1989. Det var filosofen Paul Valéry som sa at noen ganger, og jeg tror det er riktig, og akkurat året 1989 og det som skjedde viser jo at han hadde rett, at noen ganger galopperer historien. Det skjer så mye. Og som han sa, historien setter all visshet til side. Og alle forutsigelser blir satt til side av historien selv. Ting bare skjer som ingen hadde forutsatt. På våren 1989 så ble alle Europas ledere samlet i Paris for å feire 200-årsjubileet for den franske revolusjonen. Og de utga en erklæring der det sto at det ville ikke bli noen nye revolusjoner. Freden hadde kommet til Europa. 6 måneder senere så galopperer historien. Den slår til i hjertet av Europa mot Berlinmuren. Det som hadde delt Berlin, Tyskland og Europa. Folk bare klatrer opp på muren, river muren. Murenes mur, det som hadde ikke bare delt Europa, men egentlig delt hele verden. På en måte så skapte denne delingen mellom kommunisme og kapitalisme en slags orden. Alle måtte forholde seg til den. Enten så var man for Vesten, kapitalismen, eller så var man for kommunismen. Dette var i Europa, det skjedde i Afrika, over hele verden, så ble verden delt inn på den måten.
Plutselig så falt alt sammen. Og mange spådde at dette var slutten på historien. Den berømte historiker Fukuyama skrev at det var the end of history. Markedsøkonomien hadde vunnet en gang for alle. Det ville ikke skje noe nytt. Alt som kunne skje, hadde skjedd. Og det var i dette øyeblikk at vi ser konsekvensene av det som vi ser i Europa i dag, med enormt store endringer, nye skillelinjer, nye, gamle konflikter gjenoppstår. Og la meg forklare hva jeg mener. For etter Berlinmurens fall så var det helt klart slik som det ble beskrevet. Markedsliberalismen hadde vunnet. Det ble talt om Pax America, akkurat som man betalte om Pax Storbritannia etter Første verdenskrig. Storbritannia rule the waves. Og sånn ville det være for all fremtid, men det tok jo ikke lang tid før Storbritannia ikke lenger var den verdens herskende makt. Men etter Berlinmurens fall så var det Pax America som ville beherske verden for all fremtid. Og det var jo slik man opptrådte. Da Vesten tok seg til rette i et øyeblikk da Russland var svagt. Man kunne gjøre hva man ville. Man ekspanderte østover med EU, med NATO. Rett før han døde, George Kennan, den berømte amerikanske diplomaten, som jo var ambassadør i Moskva under sovjettiden etter krigen, og som skrev det berømte Telegram X. Det var dette telegrammet som han sendte til Washington om hvordan man burde takle kommunismen. Og han sa at man kunne ikke klare å erobre den ved hjelp av militærmakt. Man måtte bare holde ut og holde ut og holde ut containment-politikken. Til slutt ville kommunismen falle av seg selv. Og det var jo det som skjedde i 1989. At kommunismen smuldret opp innenfra, for den var ikke i stand til å reformere seg, og kunne ikke derfor forstå den teknologiske utviklingen. Folk bare gikk opp på Berlinmuren, rev den ned, og alt falt sammen. Men George Kennan sa, rett før han døde, at før eller siden vil Russland slå tilbake. Og det er det som skjer nå. Henry Kissinger skrev det i sin bok også, den siste memoarboken, før eller siden vil Russland slå tilbake. Man benyttet seg av sjansen da Russland var svagt, men før eller siden vil det slå tilbake på oss. Og det var det som skjedde i Ukraina. Det vil si det var ikke bare det som skjedde, men det var et annet fenomen som er grunnleggende årsak til det som skjedde i Ukraina. Korrupsjon. Situasjonen i Ukraina var den at det fantes ikke et uavhengig rettsvesen, det fantes ikke uavhengige medier, det fantes ikke et uavhengig parlament for alle oligarkene. De søkte et sete i parlamentet for å få straffefrihet. Så da jeg kom til Ukraina første gangen og så på bilparken utenfor parlamentet der, så jeg ble fullstendig sjokkert. Det finnes ikke noe lignende i noe annet land, den luksusbilparken der. Alle oligarkene satt i parlamentet. Så de behersket hele systemet, og korrupsjonen vokste fram, en systemisk korrupsjon. Til slutt så begynte historien å galoppere igjen, for folk gikk ut på gatene. De fant seg ikke lenger i det, gjorde revolusjon. Og i revolusjonens øyeblikk, hva skjedde? Jeg var til stede på Maidan. Alle Europas politikere kom og hyllet revolusjonen, det gjorde jeg, også jeg, men ingen sa det man burde ha gjort til de nye lederne, nemlig kom fram til en avtale med Russland om basen på Krim i Sevastopol. De som kom til makten i Ukraina var de som hadde stemt for å oppheve avtalen, Budapest-avtalen som stormakten hadde skrevet under, om basen på Krim. I det øyeblikk dette skjedde, så kom det forskrekkelige invasjonen på Krim, der Russland bare grabbet til seg en del av landområdet. Dette kunne, etter min oppfatning, kunne ha vært unngått hvis man
hadde forstått historien. Ut av dette kom da den konflikten som i dag preger veldig mye Europa, som skaper et nytt skille mellom øst og vest. Den muren som ble revet igjen i ferd med å bli bygget opp, også faktisk i Kirkenes. En ny mur bygges også der. Så det skaper et nytt skisma mellom øst og vest i Europa. Og så en annen konsekvens av den måten man tok seg til på etter Berlinmurens fall, og at Vesten kunne beherske hele Pax America, var jo da hva som skjedde i den muslimske verden, som også får store konsekvenser for Europa. Nemlig invasjonen i Irak. Uten noe form for FN-mandat. Det var bare det at man hadde forestilt seg i USA at man kunne gjøre akkurat hva man ville. Man invaderte, ble kvitt Saddam Hussein. Alle som var tilknyttet Baath-partiet i Irak ble sagt opp i staten, i militæret, overalt. 100 000 av mennesker. Hva gjorde de? De sluttet seg etter hvert til ISIL for å få revansj. Det er de som utgjør stammen i borgerkrigen i Syria i dag. Det kunne ha vært annerledes hvis man ikke hadde gjort disse feilgrepene. Og så kom bombingen av Libya, som også hadde til formål å fjerne Gaddafi. Jeg er ikke noen tilhenger av Gaddafi, men hva førte det til? Det førte til en oppløst stat. Libya eksisterer ikke lenger. Som også nå bidrar til det kaoset som vi ser i det området. Og alt dette førte jo da til flyktningestrømmen til Europa. Det var jo der det startet. Det var jo sånn det startet. Men nå får vi konsekvensen av det på så mange måter. Ved at folk begynner å komme til vårt kontinent, og de kommer til med helt via Murmansk, som fører til at vi, ja, vi husker hva som skjedde, vi bygger gjerde. Men det er ikke bare der det bygges et gjerde, det er egentlig over hele Europa, fordi dette har ført da til en renasjonalisering av politikken og en renasjonalisering av lovgivningen i Europa, som jeg steller med. For jeg ser det hver eneste dag. Vi har etablert et felles legalt grunnlag for hele kontinentet med felles standarder, og hva man kan gjøre og ikke gjøre, hva man kan ha lovgivning og ikke. Men denne flyktningestrømmen, jeg ser hvordan det nå påvirker lovgivningen over hele kontinentet. Man strammer for eksempel inn på retten til familiegjenforening. Man lager nye lover som gjør at man ved lover bygger grenser, ikke så fysisk som skjer oppe i Murmansk, men tross alt. Og som fører til at man pusher problemene over på hverandre, og vi får derfor også en renasjonalisering av politikken. Og renasjonalisering av lovgivningen. Og så oppi alt dette her, så har vi da det som, altså med terrorismen. Som selvfølgelig har en sammenheng med det som skjedde i vårt nabolag, og som skjer i vårt nabolag, men det har jo en stor innvirkning på hele kontinentet, på det politiske klima, på den politiske utviklingen i Europa. Med flyktningekrisen, og den økende terrorismen, disse fremmedkrigerne som kommer att og fram, og som gjennomfører aksjoner flere steder på kontinentet. Dette fører jo selvfølgelig til også store politiske endringer i form av at ekstreme høyrepartier vokser frem, men ikke bare det, men det politiske sentrum i Europa i stor grad blir invadert av dette. Det som før var ekstreme holdninger, ekstreme utsagn for 5 år siden, er i dag godtatte mainstream språkbruk og oppfatninger i Europa. Så vi har forskjøvet hele det politiske landskapet mot det vi kan kalle høyre. Vi kommer kanskje til å få se det nå i Østerrike ved presidentvalget der. Mye tyder på
at denne høyre-radikale kandidaten kommer til å vinne. Jeg håper ikke det skjer, men det stor sjanse for at det kommer til å skje. Det veldig forvars. Oppi dette her så har vi da Brexit, men bak Brexit så ligger noe annet som fører, har tilført cocktailen, den farlige cocktailen, enda mer sprengkraft, og det klart, det hele den økonomiske utviklingen. Det arbeidsledigheten i mange deler av Europa, men fremfor alt de økende forskjellene. Vi kan ikke se Brexit i et annet lys enn akkurat dette her. Det var en protest mot globaliseringen, det var en protest mot de økende forskjellene i samfunnene, og den økende ignoransen overfor en voksende underklasse. Siden jeg nevnte franske revolusjon. Det som startet den franske revolusjon var jo dronning, kona til den franske kongen, Marie Antoinette, som sa at hvis de fattige ikke kan kjøpe brød, så kan de jo spise kaker. Det var denne ignoransen overfor de fattige som førte til stormen mot Bastillen og den franske revolusjonen. Vi ser noe av det samme i dag. Hvordan, og jeg tror at noe av dette ligger også bak dette Trump-fenomenet i USA. Men vi ser at det fører til politiske omveltninger i mange land. Og det klart at hele denne globaliseringen har ført til disse tilstandene i økonomien, med at flere og flere blir satt til side. Ikke så mye her i Norge, for vi har hatt oljeøkonomien, så smører hele maskineriet, men i andre land så er det en dramatisk utvikling ved at i Spania er nesten 50% av ungdommen arbeidsløs, med en dramatisk økning i fattigdom og dramatisk økning i forskjeller mellom folks inntekter. Men også her har det skjedd i stor grad. Denne økonomien Piketty kom ut nå med statistisk materiale som viser at i Norge så har den ene prosenten, den rike ene prosenten i befolkningen fått økt sine inntekter med og formue med 5 ganger i løpet av de siste 20 årene. 5 ganger. Og det klart, hadde ikke vi hatt oljeøkonomien å smøre oss med, så hadde vi fått veldig mye av de samme tilstandene som vi har i Frankrike, Storbritannia, Italia, med mye sosial uro, og dette blandet sammen med flyktningestrømmen og terrorismen er en livsfarlig cocktail. Og jeg vet ikke hvor det bærer den, men vi ser jo allerede nå hvordan dette er i ferd med å splitte EU. De klarer ikke å bli enige om en felles flyktningepolitikk. De østeuropeiske landene setter seg mot og rett og slett bare boykotte vedtakene som blir gjort der. Vi ser hvordan forholdet til Russland også er splittende i Europa. Og vi ser hvordan, som jeg har sagt, den økonomiske utviklingen påvirker hele det politiske klima over hele kontinentet. Og bak dette her så må vi ha i hodet følgende, at den utviklingen som vi har sett i vårt nabolag er ikke slutt. Vi ser kanskje bare begynnelsen på det. Vi ser kanskje bare begynnelsen på det opprøret det sosiale opprøret som vi har sett i den muslimske verden. Hva vil skje i Saudi-Arabia? Har noen tenkt på det? I hele Sahel-beltet? Jeg husker første gang jeg var med i den norske FN-delegasjonen i 1976, tror jeg det var, i New York, og det var kvinneår i FN. Og hele debatten dreide seg om kvinnenes rettigheter, og særlig kvinnenes rett til å stemme. Så alle holdt innlegg om det i generaldebatten. En dag så tok Saudi-Arabia ordet. Det var ambassadøren som pratet på vegne av Saudi-Arabia. Han heter Barodi, men ble også kalt Parodi.
Og han begynte sitt innlegg på denne måten her. I don't understand all this talking about women's right to vote. In my country, not even the men have the right to vote. Dette var tilstanden da, og det er tilstanden nå. Hvor lenge vil det vare? Det kommer ikke til å vare ved. Og vi vet fra historien at undertrykkelse, fattigdom, sosial nød, sette folk til side, fører til revolusjon. Det var det som skjedde i Ukraina. Det var det som skjedde i Tunisia. Ved at denne mannen i grønnsakshandelen tente på seg selv i protest mot korrupsjonen og fattigdommen i landet. Det ble revolusjonen i Tunisia som førte til noe godt, men i andre landene ikke. Bare borgerkrig og konflikt og krig. Og hvis vi ser på hele det naboskapet vi har, så er det stort potensial for nye kriger og konflikter. Det er et stort potensial for nye flyktningestrømmer. Jeg vet ikke, vil det komme helt opp til Rafaelsen i Kirkenes dette gang, men det er klart at presset på Europa utenfra vil være enormt i årene fremover. Så det taler for, etter min oppfatning, det som jeg jobber med, at vi må sikre et felles, fortsatt et rettssystem i Europa, felles standarder, felles lovgivning, og at vi må sikre en felles politikk og sikre de institusjonene som Europa var skapt, som man skapte for at Europa skulle klare slike påkjenninger som vi i dag ser. Vel, jeg slutter nå. Jeg har svart på spørsmålet. Du får noen spørsmål, skjønner du? Nei, får jeg ikke spørsmål? Du får spørsmål. Ok, ok. Og takk først av alt for utrolig spennende å høre på. Alvorlige tema. Og et spørsmål her som jeg vil ta først, det hva vil du gjøre for å overbevise folk som er engstige for sin egen trygghet og sin egen velferd? Overbevise disse folka om at han ikke bør endre flyktningkonvensjonen og retten til å søke asyl nå? Først og fremst så er det jo å snakke om det moralske grunnlaget som vi har, og som ble skapt etter den andre verdenskrig, om at vi har en forpliktelse til å ta hånd om og beskytte de som flykter fra noe. Det er jo det første, og det andre er jo at hvis vi ser på Europa i dag, som jeg ikke har vært inne på, så trenger vi jo mange av de som kommer. Det er jo stort gap mellom de antall mennesker som kan løse oppgaver i Europa, og de antall mennesker som vi har til å løse de oppgavene. I Norge hadde vi ikke klart oss uten polakkene. Vi hadde absolutt ikke klart å bruke så mye oljepenger vi i dag gjør uten alle polakkene. Og folk fra, og selvfølgelig fra mange andre land også. Du kan jo bare se på de oppgavene de utfører, og om det er nok nordmenn til å løse dem. Så det er liksom en sånn moralsk standard som vi er nødt til å holde fast ved, og så er det da en, hva skal jeg si, en praktisk, konkret egeninteresse av at vi må ha innvandring til Europa for å opprettholde den velferden som vi har. Du, det er jo vanskelig å svare kort på disse spørsmålene her, men her er litt sånn spørsmål, hvordan er hverdagen for en leder i en organisasjon som deg? Når du var i Ukraina, var det da sånn at du faktisk snakket med de nye lederne, og fikk du da formidlet at de burde inngå en avtale med Russland? Et kort svar, altså, er det sånn at dere snakker, eller står dere ute i pausa, og så, men du, pass litt på Krim, den type samtaler? Altså, jeg tror i revolusjonens øyeblikk så gikk det veldig fort. Og alle var i en lykkerus over hva som skjedde. Men det vi veldig sterkt advart mot, det var jo det man foretok seg raskt etter revolusjonen, nemlig å vedta en lov om det russiske språkets stilling i Øst-Ukraina, som jo medvirket til det som siden skulle komme. Men akkurat når det gjelder det geopolitiske drama som også kom med flåtebasen på Krim og så videre, så var det for andre. Jeg mener, de som hadde undertegnet Budapest-avtalen om den
flåtebasen, burde egentlig ha sagt at hør nå her, la oss prøve å få til en forhandlet løsning om det. Det kunne ha fått et annet utløp hvis man hadde gjort det, men det gjorde man ikke. Den historien ikke over, og det skal være toppmøte, vet jeg. Men tusen takk til Torbjørn Lagland. Gi han en applaus. Så får du deg gave her.